Hvilken opptreden er dere mest fornøyd med? Sammen eller hver for seg? Kan jeg svare på sørlandsdialekt? Hva for noe? Hvilken opptreden er dere mest fornøyd med? Sammen eller hver for seg? Du kan svare heller på hvilken du er mest fornøyd med. Og du må svare på sørlandsdialekt. Hvilken opptreden er Nei, mest? Jeg skal bare bytte skulder. Men som fordeler vekta litt. Jeg sier jo. Ja, hva er du mest fornøyd med? Generell opptreden? I hele livet? Sikkert. Nei, det er jo... Herregud. Det er ingenting som... Det er noe som peker seg ut. Det er jo premiere på ting hvor det har gått bra, man liksom husker. Men det er ikke noe... Kjedelig, det har liksom ikke... Vi lagde en sketsj en gang til Gambia-sketsjen som handlet om at vi var fra Gambia. Som vi synes var veldig morsom på den tiden. Jeg leste manus til noen hindagen, og det var ikke så gøy. Men den hadde noen innslag av humor som vi hadde med Theodor Jansson. Den husker jeg. Jeg er så fornøyd med den. Jeg synes det er veldig gøy med de tingene vi gjør som er veldig ekte, sånn som Farmen. Ja. Det var veldig gøy. Ja, det var... For det planlagde vi med militær presisjon. Og vi gjorde 2 forsøk. Første gangen så skar det seg. For at ikke alle var like opptatt av å forholde seg til de militære retningslinjene som vi hadde satt opp. Og da gikk det skeis. Som jo er gøy, for det visste hvor viktig det var. Så dro vi tilbake en gang til. Litt mer skjerpet. Og da kom vi jo dit vi ville. Og det gikk bra. Og det var spennende. Ja. Det var ordentlig spennende. Og gøy, og det ble et produkt ut av det. Ja, det er noe av det er på min topp 5 liste. Ja, det tror jeg. Det gøyeste jeg har gjort i hvert fall da. Og det som er morsomt fun fact i det der, det var jo at vi pisset på sånne halvliterflasker som vi skulle tømme ut, for de hadde sånne vakthunder. Det skulle bli spredt piss utover, sånn at de luktet piss, og de gikk feil, og de skulle sniffe oss frem. Filmet vi noe når vi pisset på det? Vi filmet når vi pisset på flasken, stod på kne ute, helt svart, og ingen som tar flasken. Da måtte vi sitte i en sånn liten hukestilling. Ja. Men den flasken tok vi da i sekken, og glemte å bruke den. Så kom vi hjem og skulle pakke ut av sekken, og så fant vi halv liter med piss, en blanding av mitt og Vegard og Kalles piss. Og så satte vi den fra oss på kontoret, men så var det ingen som turte å touche den, så han sto på kontoret Og lagret seg. i alle fall et halvt år, før noen, og plutselig var han vekk en dag, og det er ingen som vet hva som har skjedd, men det er sannsynligvis et renholdspersonale som har tatt den. Men hva gjør de med flasken nå? Tar de det med som pant, eller? Det er jo sånn pissepantordning, tror jeg. Flasken er jo, men de bare var ute etter om han liksom hadde helt det ut i vasken. Han har sikkert kastet den i søppelet, det er jo hele flasken. kastelig. Ja, men han visste jo ikke at det var tiss, eller hun. På et eller annet tidspunkt må de jo ha funnet ut at det var tiss. Ja. Ja. Hei folkens, hvilken sport foretrekker du? Fotball. For min del. For din del er det? Fotball, desidert. Ja. Kan ni svenska? Nej. Ja. Jag pratar jättegod svenska. Det gör jag. Och det gör du? Ja, så det är bara att spörja mig om vad fan som helst. Är det riktigt? Vad fan som helst. Fråga kanske. Fråga, selvfølgelig. Det er ikke alle steder i Sverige de sier fråga. Spør, ja. Det er jeg 50% sikker på. Et land dere ønsker å dra til, hvorfor? Det må være et land jeg ikke har vært i før. Peru. Oi, hvorfor? Fordi der har min morfar og min mor bodd over lang periode. Er det han tøffe morfaren din? Ja, det er tøffe morfaren. Han jobbet i FN. Innenfor fiskeri, litt sånn megling. Så jeg kan skryte med at han har spilt golf med presidenten i Gambia. Så han hadde sine kontakter. Hvordan er golfmiljøet i Afrika du er på? Det lurer jeg også på. Ikke bare bunkerspill. Hele tiden, nei, bunker! Ja, men der er det omvendt. Der er det sånn lite gress. Gresshul rommet.
I hit a green field by mistake, but it was fun. Og da slår de 500 meter, for de er vant til bare å ta bunkerslag. Ja. Nei, jeg tror de har en gress i Afrika når de går. Ok? Da kan du gå med en golfbane i Afrika med bare masse sand, og så er det noen flekker med gress. Hæ? I gressbunkersen. Det genererer humor. Genereres humor. Så det er jo ikke. Du, vet du han innersten vår? Jeffrey Harvey. Jerry Harvey. Men hva skal vi med de? Jeg bare lurer på om vi vil bruke de her. Nei. Hvorfor ikke? De sneglene som vi har, er det ikke sånne trådløse bare buds uten kabel? Og har det vært en greie? Finnes det sånne snegler med kabel? Lindmo, Ja. de in-airsene som finnes til oss nå, Ja. er det snegler uten kabel? Jeg er ikke helt sikker. Er det ikke de som du hadde på piloten? Jeg tror Er det de der? PST-version, eller? Nei, det er jo liksom du hadde på piloten som har løst tråd og støpt snegler, er det ikke det? Jeg er ikke sikker. Husker du hva du brukte der? Nei, det husker jeg ikke, for å være helt ærlig. Har du snegler med? Har du støppa Ja, vi med har deg, jo eller? støpt, men vi har ikke de med. Nei, jeg vil sjekke litt om hvor de er, ja. Men for sist gang så brukte vi jo... Ja, på Unicefene så brukte vi jo sånne små som bare er ikke noe kabel. Jeg vil kanskje tro det er det. Jeg skal sjekke. Sjekke med en gang. Kult. Og en snegle. Snegle er sånn, det er jo bare en øreplugg som du putter inn i for at vi skal høre hva de sier her inne. Det er ikke alltid vi bruker, men når det er live så bruker vi det i alle fall. Fordi at da må vi kunne forholde oss til at klokken går. Hvis vi kan sitte og følge med på klokken hele tiden når vi snakker om ditt og datt. Og et live TV-opptak er jo mye mer sånn race. Da har man punkter man skal innom, og når man plutselig ser at man har brukt 5 minutter i stedet for 4 minutter på et punkt, som er for eksempel snakk om Vegas interessesaker, da får vi beskjed på gå videre til neste punkt. Og så da uten å få sånn sneglefjes som er sånn, fordi man prøver å høre etter beskjeden her samtidig som man skal holde en konversasjon i gang. Ok. Så må man da forholde seg til den beskjeden. Og så er det litt sånn dumt å ha sånn veldig sånn Secret Service med sånn, så du kan enten ha trådløse eller sånne ting. De beste er de som er støpt inn i ørene, og det har vi, men vi har ikke de med her. Og de tok vi avstøpninger til på Dancing with the Stars in Los Angeles. Og det var en kinesisk dame som kom og gjorde. Og det må være en ekkel jobb. Å ta avstøpning av folk sine ører. Da må du rense de først og tømme de for ørevoks. Og så må du... Det var rot rundt inni, men det er vel som å være en lege. Nei, det hadde jeg ikke giddet å gjøre. Men så sitter du og sier ikke du hadde giddet å gjøre noen ting. Annet enn det du gjør. Ja, men det var rot rundt inni ørene. Kjære VG-TV, jeg føler at jeg har bydd noe helt sinnssykt på meg selv den siste halvtime. Så jeg lurer på om jeg skal gå og så tisse. Og så skal jeg på prøver om 3 minutter. Ses på prøvene, da. Da ses vi kanskje på prøvene. Er Kalle singel? Nei, han er gift. Men han er åpen for eventyr. Da er den telefonen noensinne din. Takk for skiftet. Åh, hei! Autotune-greien. Han er den.